De har gitt opp saueholdet, men med ny regjering er forventningene store til en ny retning i rovdyrpolitikken. Om vi får forhandle godt, så er det muligheter. God fredagskveld og velmøtt til Dagsrevyen. Vi har også mer om dette. Her er Jonas Gahr Støre med sitt stortingsmannskap. Det nye Stortinget kom sammen for første gang i dag. Er du på gulljakt, bør du kanskje dra til Trøndelag, der denne gullklumpen ble hentet opp fra elva. LO trekker støtta til Skiforbundet etter bråket rundt Klas Brede Bråten, og vil ettergå hva sponsorpengene er blitt brukt til. Forventningene til at Senterpartiet får gjennomslag for en endret rovdyrpolitikk i forhandlingene med Arbeiderpartiet er skyhøye. Ja, Løten er en av kommunene der beitedyr skal prioriteres, men Senterpartiordføreren der mener at det ikke er tilfelle. Kom, kom! Tikka, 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 tikka. Kyrne er tatt ned fra setra, og snart skal de i fjøset for vinteren. Der er det bra. Sånn er godt. Ja. Even driver familiegården sammen med Espen, men i år har de ikke så mange dyr som før. Jeg har noen år hvor vi har hatt stort dokumentert tap av sauebesetningen på grunn av problematikk med ulven. Og i fjor så ble det for mye, både psykisk og fysisk, så vi valgte å da gi oss. 116 sauer slapp de på beite i fjor. 9 av dem kom aldri ned igjen etter ulveangrep. 24 timer i døgnet går du og tenker på om dyra dine har det bra. De syna du ser, finne en sau som er din. Altså skyten, det er jo, det sier seg selv, det er jo ikke... Nei, det er jo bare en uholdbar måte å ha dyr på, både for folk og fe. Vi kjenner veldig på kroppen her lokalt hvor viktig det er med en annen rovdyrforvaltning enn det har vært nå. Senterpartiordføreren forventer at egen partileder får gjennom en annen rovdyrspolitikk i forhandlingene. Vi bor jo i et beiteprioritert område, og der er det beitedyra som skal ha prioritet, og ikke rovdyra. Det er ikke sånn i dag. Miljødirektoratet mener tvert imot at det er lettere å få tillatelse til å skyte ulv i beiteprioriterte områder, men... Ja, selv om vi er i et område som er prioritert for beitedyr, så må statsforvalteren gjøre en konkret vurdering i det enkelte tilfellet. Og det betyr å vurdere de vilkår som ligger i regelverket. Man skal se på beiteområdets betydning, man skal også vurdere skadenes omfang og utvikling, potensialet for fremtidig skade, og også muligheten for å gjennomføre forebyggende tiltak. Kom igjen! På 10 år har det blitt 30% færre sauer i beitelaget samboerparet tilhører, men de har beholdt noen få. Knutte, hun er 9 år. Hun har egentlig vært en veldig rar sau, så hun klarte vi ikke å avlive i fjor. Da. Men må man drive med sau her da? Nei, men hvor skal man drive med sau da? Det er jo noe med det. Vi må jo, altså, mat må vi jo ha. Så om vi, altså, og her har vi jo masse utmarksbeiter. De ressursene må jo brukes. Om de begynner opp igjen, kommer an på politikken. Om vi får forhandle godt, så er det muligheter. Ja. Ja, det er høye forventninger i en betent sak. Politisk kommentator Lars Nehru Sand, når vi snakker om rovdyrpolitikk, så snakker vi ofte om bestandsmål. Hva står striden om her? Ja, det er politisk bestemt i Norge hvor mange rovdyr som skal fødes hvert år for at vi skal opprettholde de internasjonale forpliktelsene vi har til å ha en levedyktig ulvebestand, for eksempel, i Norge. Forrige gang Stortinget var enige om det, så mente Senterpartiet at det målet var for høyt, altså de ville ha det tallet ned. Det er ikke Arbeiderpartiet nødvendigvis enig i, men når det er mange flere dyr enn det tallet legger opp til, så kan man alltid diskutere hvor mye ulv og andre rovdyr man skal skyte. Ja, og hvordan stiller da Arbeiderpartiet seg til hvor mange ulv som skal skytes? Ja, å ta ned det bestandsmålet, et lavere tall, det bør være uaktuelt for Arbeiderpartiet med deres partiprogram. Men å skyte flere dyr innenfor dagens bestemmelser, men da ned til dette bestandsmålet, som jo da blir et tak, et maksimumsmål, og ikke et minimumsmål, et gulv, som er en politisk betent strid. Og hvis man går inn for det, så kan nok Arbeiderpartiet være interessert i å diskutere hvor mye som skal skytes, men ikke endre bestandsmålet. Kanskje blir Arbeiderpartiet med på å utrede
å senke bestandsmålet. Så kan det her være en av sakene der det kan bli aktuelt for regjeringen å gå til Høyre for å få flertall? Ja, det er et veldig godt eksempel på en sak hvor regjeringen kan kjøre slalom, som man kaller det. Fordi hvis man vil, som Senterpartiet, gjøre alt for å få lavest mulig bestandsmål og skyte mest mulig ulv, så kan man kanskje få støtte til det, for eksempel hos FRP. Men hvis man vil være mer restriktiv, som jo store deler av Arbeiderpartiet vil, så vil man søke flertall mot SV. Og dette viser jo da hva slags politisk virkelighet det er i Norge når det ikke er en selvfølge hvor regjeringen går for å hente flertall. Og dette er et godt eksempel på en betent sak hvor det vil være krevende for regjeringen å kjøre slalom. Fordi hvis man inngår et flertall med FRP, så vil det provosere SV i en viktig sak. Takk skal du ha, Lars Nehru Sand. Ja, det er mange dragkamper som skal stå i Stortinget, og i dag kom stortingsrepresentantene sammen for første gang før den høytidelige åpningen 11. oktober. Og la oss se på hvordan Stortinget ser ut etter valget. Det er 10 parti på Stortinget etter at pasientfokuslista i Finnmark fikk inn et mandat. Det er 76 kvinner av de 169 representantene. Marian Hussein fra SV er en av 11 representanter med det vi kan kalle flerkulturell bakgrunn. Gjennomsnittsalderen på representantene er 45,7 år. Den yngste er 25 år gamle Åse Kristin Askbakke fra Arbeiderpartiet. Den eldste er Carl I. Hagen fra Fremskrittspartiet, som er 77 år. Men mange av stortingsrepresentantene kommer trolig til å få nye oppgaver når Støre har sett sammen laget til regjeringen han håper snart er klar. Kapteinen med sitt nye lag her på Stortinget. Snart også på regjeringslaget. Her har han full ryggdekning i forhandlingene som ikke helt har tatt helg. Det pågår som bare det. Men vi som er på Stortinget, vi er jo her. Men det jobbes godt i alle ledd. Vi skal få en rød-grønn regjering med dette alternativet, og vi skal finne gode flertall i Stortinget. Det var altså første skoledag for både erfarne og nye stortingsrepresentanter. Ja, det blir jo spennende å se da, hva den nye regjeringen kommer opp med og hvordan den ser ut. Og så får vi se hvilke komiteer vi havner i, og så skal vi være gode i opposisjon og vise fram hvorfor vårt alternativ er bedre. Men Støre rakk en alvorsprat med nestleder i Senterpartiet, Ola Borten Moe, som før valget ikke hadde invitert SV inn. Hvor lettet er du over at SV er ute? Nei, vi hadde jo en løsning som var vel kjent, som vi gikk til valg på. Og så opplevde jeg jo meg selv inkludert at hele partiet gikk inn i de sonderingene med et åpent sinn og med et ønske om å få til en flertallsregjering. Sett fra ditt synspunkt, er det den riktige løsningen nå? Så var det jo SV selv som valgte å gå ut, og det har jeg selvsagt respekt for. Men er det SV for alle pengene også når de skal bli enige om andre saker enn statsbudsjettet? Det er jo helt naturlig at den nye regjeringen vender seg mot SV. Så det får man jo. Sånn er. En som også er ny her, lover at en rød-grønn regjering kommer til å merke presset fra venstresiden. Nei, de vil ikke få en rolig dag på 4 år, altså. Så vi kommer ikke til å gå stille i dørene her, og vi vet akkurat hva de har reist rundt i land og lov. 2 personer hamna i ettermiddag i vattnet i havgapet utenfor Farsund. De 2 tyske fisketuristene klamret seg til et sjømerke, mens opp til 5 meter høye bølger slo over dem. Både redningshelikopter og redningsskøyte ble sendt ut, og ifølge politiet var de våkne og bevisste da de ble plukket opp. I dag var olje- og energiminister Tina Bru i Brussel for å møte EUs energikommissær. De diskuterte den grønne omstillingen i Europa og hvordan Norge kan bidra. Hun er på vei til sitt første fysiske møte noensinne med EUs energikommissær, midt i en dramatisk energikrise i Europa og midt i et pågående grønt skifte. De møtene jeg har hatt så langt har handlet mest om hvordan Europa skal få til den grønne omstillingen sin, og hvordan Norge kan være en partner både på karbonfangst og lagring og hydrogen, men også som en stabil og langsiktig energipartner både på gass og innenfor fornybar energi.
Kommissæren har gjort det klart tidligere. EU må så raskt som mulig gjøre seg uavhengig av utenlandsk gassimport. Hva betyr det for Norge? I Norway you have a vast hydro potential. You have good opportunities to produce more offshore wind than you are producing right now. We will replace our natural gas and of course oil in the longer run, but in the transition period natural gas will play a role. Den avtroppende ministeren mener Norge vil måtte være en del av løsningen på europeiske utfordringer i årene fremover. Nå skal jeg vokte meg for å gi råd til den nye regjeringen, men jeg tror uansett hvem som styrer Norge, så er det viktig å være til stede her. Det er viktig å vise frem hva vi har å by på av kompetanse, teknologi, folk og nye ideer for å være med på energiomstillingen og få ned utslippene. Og så er vi jo tett koblet til EU også på dette feltet fra før, med felles mål for eksempel på å kutte utslipp. Så det er gode grunner til å fortsette å reise til Brussel, uansett hvem som styrer Norge. I morges åpna den omdiskuterte kraftkabelen mellom Norge og Storbritannia. Dette er verdens lengste undersjøiske strømkabel som går mellom Blyth i Nord-England og Kvildal i Rogaland. Den nye kabelen vil gjøre strømmen dyrere i Sør-Norge, men hvor mye dyrere er analytikere og Statnett uenige om. En mann på 19 år og en gutt på 17 år ble i ettermiddag varetektsfengslet, mistenkt for ran i Oslo i midten av september. I løpet av en helg ble minst 10 barn og unge utsatt for ran på ulike steder i hovedstaden. Tilsammen er 8 unge personer pågripet. 6 av de ble løslatt etter avhør. 19-åringen har anket fengslinga, mens 17-åringen vurderer det. Det var en aksjon som da kom som del av politiets etterforskning av ran av unge i Oslo helgen 17. til 19. september. Det var til sammen 8 unge som ble pågrepet og avhørt. Det ble også gjennomført ransakinger på bopelene til de mistenkte. Hva er disse 8 da siktet for? De er siktet for ran og for kroppskrenkelser. Hammerfest kommune har stanset utbyggingen av Nussirs gruve i Repparfjord. Bakgrunnen skal være en klage fra flere naturvernorganisasjoner som peker på feil kommunen hadde gjort i saksbehandlingen av søknaden til å starte arbeidet. Dette er en foreløpig seier for aksjonistene som har protestert mot utbyggingen siden i sommer. Etterforskningen av drapet på Birgitte Tengs vil ta tid, sier politiet. For politiet har framfor seg tidkrevende og kompliserte oppgaver. Det var her hun ble funnet. Drept i mai i 1995. Politiet knytter DNA-spor fra åstedet til den nå drapssiktede mannen i 50-årene. Nå skal nye DNA-undersøkelser gjennomføres. Det er et arbeid som vil ta tid. Der har vi besluttet å gjennomføre nye undersøkelser. Det er uklart i dag hvor lang tid det vil ta, men vi forventer at det vil ta noe tid, uten at vi kan gi noe mer presis tidshorisont på dette i dag. Siden pågripelsen for en måned siden har rundt 30 vitner vært inne til avhør. Flesteparten av disse har tidligere ikke vært i kontakt med politiet. Vi har mottatt ca. 100 tips etter at sikta ble pågrepet. Det er tips som gjelder flere forhold ved denne saken. Alle tipsene ble vurdert av oss, og flere av tipsene har generert oppfølgingsbehov i form av vitneavhør eller andre undersøkelser som politiet da gjør. Torsdag ble varetektsfengslingen forlenget med 4 uker. Nye runder med avhør av den siktede er planlagt i neste uke. Ja, det jeg kan svare på det er at han forventer at politiet har prioriterer saken naturlig nok høyt, og at de har den fremdriften som kreves når de nå jobber videre med saken, for han hevder seg uskyldig i dette, at de har tatt feil mann, og ønsker naturlig nok å komme ut av varetekt så fort som mulig. I dag er det 1. oktober, og mange innleier høstferien denne fredagen. Og på Oslo Lufthavn Gardermoen er dagene en av de travleste siden før pandemien. Et syn vi nesten har glemt. Tilløp til køer på Oslo Lufthavn. Det er høstferiestart for familien Roll. Turen går til Frankrike.
det er så fint, og så er det varmt, og så går solen så sent, og så er det så deilig å bade. Og så er det også deilig å også komme, være litt borte fra hjemme og liksom få litt ferie, da. Men så voldsomt bekymret er det ikke. Jeg tenker at det er greit å unngå steder hvor det er mye mennesker, at man er bevisst på det. Og jeg tenker at hvis man lever litt forsiktig som man har gjort her under hele pandemien, så tenker jeg at det skal gå veldig greit. Avinor forventer en av de travleste utfartsdagene siden pandemien startet. Her er det ganske full brakke. Det er bra med passasjerer. Vi er over 62 000 reisende innom terminalen i dag. Og har også en veldig god fordeling mellom utland og innland. Det siste året har det jo vært veldig lite utenlandsreiser, men i dag er det 18 000 reisende som reiser ut av Norge fra OSL. Likevel, det er ingen stor bekymring for reisekaos. Det er fortsatt et godt stykke igjen til normalen. I dag er antallet reisende ikke mer enn om lag 60% av maksimalkapasiteten. Det danske forlaget Politikken har kjøpt opp Kagge forlag. Dette er Norges femte største forlag og ble opprettet av Erling Kagge for 25 år siden. Han skal, ifølge Politikken, fortsette som forlegger, medlem i styret og som eier av 30% av forlaget. Selskapet Aker Horizons sponsor et klimatoppmøte for ungdom med nær 1 million kroner. Det skapte raskt rabalder. Du kan lese mer om dette på nettsidene våre, nrk.no. Da skal vi på gulljakt, for en gullgraver i den lille elva Gisna på grensa mellom Oppdal og Rennebu har gjort et stort funn. Ja, og denne elva er spesiell, for det er funnet flere gullklumper akkurat her. Bli med til bunns. En heldig gullgraver har sett noe som skinner og tar med kameraet ned før hun vet hvor stort funnet er. Nej, jag så lite av den där då, så jag började bara pirka för att där ser du ser lite av den där. Och så prövar jag få den fram då, samtidigt som jag håller kamera, det är inte så enkelt då. Men ser du att den är mycket större än jag trodde då. Och till slut så klarar jag att få den lös då. För den låg liksom helt ner på bedrock där. Så den blir stadig större. Där har jag fått tag på den. Fantastisk, vet du. Finneren ønsker ikke å ha navnet sitt på TV og understreker at dette er en hobby. Hun har letet gull siden 2014. I går ble det jackpot. Jeg trodde ikke den var så stor da. Jeg trodde kanskje den var... Vi hadde jo håpet på å finne en rundt en 10 gram da. Og når jeg endelig fikk en løs, så tenkte jeg, oi, ja, kanskje 25 gram. Men det viste jo seg, han var jo enda større. Han er 31,25, og det er over en Troy Unse da. Det er bare noen år siden Norges største gullklump på 34,9 gram ble funnet her i Gisna. Det har vært mange gode funn etter det. Ja, jeg har funnet 7 nuggeter i år. Men denne er jo den desidert største. Da. Er det mulig å finne enda større i Gisna? Norges største på nytt? Det tror vi. Ja, helt sikkert. Folk strømmer i kveld til bygdekinoen i Averøy kommune på Nordmøre, for der er det premiere på den siste James Bond-filmen. Og grunnen til denne ekstra store interesse for filmen akkurat der, er at Øya og Atlanterhavsvegen er med i James Bond-filmen. Og Eirik Haukenes, det er kanskje ikke så mange og lange scener det er snakk om for dette området, men stas er det likevel. Stas, jeg skal love, det var i 2019 sommeren at den innspillingen skjedde, og fra da så har de hatt James Bond-feber på Averøya, stemmer ikke det? Dere fikk skikkelig feber med en gang? Ja, vi gjorde det. Med en gang vi skjønte at vi var med i James Bond-filmen, så fikk vi feber. Bond-feber. Vi vet jo ikke hvor mye som er med, men i andre enden av Atlanterhavsveien, som knytter da dere til fastlandet, der er Hustadvika kommune, de hadde førpremiere i går. Og det er ikke så langt unna. Hadde du noen spioner over der for å liksom spionere og finne ut hvor mye det er fra Atlanterhavsveien? Nei, vi har ikke hatt noen spioner over, så vi aner ikke hvor mye som er med, så vi er veldig spent når vi satt oss ned og skal se. Blir du skuffet hvis det bare er et lite glimt? Neida, vi synes det er kjekt å være med vi. Så nei, det har vi snakket om, at hva mye som er med, så blir det stort for oss.
Ja. Ja, for dere har satsa hardt. De har faktisk trent opp sin egen lokale James Bond. Han sitter her bortpå. Han har trenet hardt i et halvår, og så har han den siste premiereuka her nå. Så har han vært på besøk på eldresenter, i barnehager, på arbeidsplasser og alle sammen for å spre da, den store, store Bond-feberen. Hvordan har det her vært? Ja, det har vært helt fantastisk selvfølgelig. Og første gang til opplevelse. Nå er det ikke lenge igjen til premieren her, og da er det den virkelige James Bond som kommer til å ta litt av spotlightet her. Altså, er du klar for å gi fra deg det her? Veldig klar for å gi fra meg det her. Men jeg er veldig spent på filmen, og jeg er veldig spent på kvelden her. For her blir det fest nå. Her blir det fest. Der blir moro. Så da retter vi bare på sløyfene våre, fyller opp popcornbøttene, og så går vi og kikker på hvor mye vi ser fra Atlanterhavsveien på de nesten 3 timene med James Bond som skal snurre på lerretet bak oss her. Ja, det var to flotte karer fra Nordmøre. La oss se hvordan filmkritikerne vurderer den nye James Bond-filmen. Den har vist ulike antall øyne den siste uken. Terningen, altså. Britisk presse har nærmest hyllet den nye Bond-filmen. Ikke sant, London-korrespondent Gry Blekastad Almås? Ja, det stemmer. De fleste storavisene her har gitt No Time To Die toppkarakter, noe de pleier å gjøre når det kommer en ny James Bond-film. Kanskje er det på grunn av den britiske humoren, og at de er stolte over å ha skapt en hel filmsjanger. Men noen av de norske anmelderne er mer avmålte. Det er mye som er bra med filmen, men noe å trekke ned som generisk og blodfattig action, en uvanlig svak Bond-skurk og enkelte uheldige manusvalg. Vi spør hovedmannen Selvi. Hi, by the way. Hi. Hvor lenge vil James Bond egentlig være verdt å se? What do you think James Bond movies should do to survive and continue and to be relevant in the future? I mean, I listen, they as long as they're entertaining people, then they'll succeed. They've always managed to be relevant because they always sort of reflect the time they're in, either politically or just appealing to the fashion of the time or whatever it is, that's something, and whoever takes on the role will figure it out. I mean, it's you know, it's too precious to sort of to let go. I lørdagsrevyen i morgen skal vi møte Dennis Hauger. Forrige helg sikret han Formel 3-mesterskapet som første nordmann noensinne. 18-åringen har som mål om å kjøre Formel 1 og er Norges største talent innenfor motorsport. Ja, mer sport, men nå er det hoppsport. Nå er det hoppsport, og det går ikke bare like bra der, for bråk rundt Kravs Peder Bråten, det fortsetter. Og nå er det hopplandslagets hovedsponsor som skrur igjen pengekrana. LO, de trekker sponsorstøtten midlertidig, og vil i tillegg ettergå at sponsormidlene faktisk har gått til skihopp. Det skjer etter en juridisk vurdering som har konkludert med at Skiforbundet har behandlet arbeidskonflikten på en måte som bryter med avtalene sponsorene har. Vi er opptatt av at vårt omdømme som Norges fremste og største aktør for ryddige forhold i arbeidslivet, at det ikke skal bli skadet. Og det ser vi at Skiforbundet sin håndtering av denne saken, og det er ikke bare LO sitt omdømme, det er også de andre sponsorene sitt, det blir skadet. Det har vi også fått en juridisk vurdering av. Og det er en situasjon som vi, men det må opphøre. Vi må komme oss videre, vi må bli ferdig med denne saken. Advokaten til Skiforbundet Per Andreas Bjørgan sier de er uenige i at den dårlige oppmerksomheten fra denne saken påvirker sponsorens anseelse. Han mener det burde være høy terskel for å heve avtalen og for å beskytte satsingen på de norske hopperne. Les mer om saken på nrk.no. Norge må kanskje klare seg uten Erling Braut Haaland i VM-kvalifiseringskampene mot Tyrkia og Montenegro i neste uke. Han er en fantastisk spiller. I et intervju med NRK i dag var Ole Gunnar Solskjær klar på hvor prekært det er at hans gamle elev blir skadefri til landskampene. Vi håper på at Erling blir frisk, for da er vi et bedre lag. Der finner han mannen å sammenlikne han med. Erling har mye av det Cristiano hadde, og vinnerviljen. Jeg tror alle i europeisk fotball, verdens fotball rundt omkring i verden har fulgt med på Erling. Men Braut Haaland og Norge har dårlig tid. Om en veke venter Tyrkia borte. Han ble regnet som en av de 4 store innen tennis. Så kom skadeproblemene, men etter flere tunge år har Andy Murray begynt å vise glimt av gammel storhet.
Men det var ikke godt nok mot Norges stjerneskudd Kasper Ruud. For 5 år siden var denne mannen renket som verdens beste tennisspiller, men nå er Andy Murray nummer 109 på verdensrankingen og på vei tilbake etter en alvorlig hofteskade. Derfor er det en kar fra Snarøya og Norge som er favoritt i oppgjøret i ATP-turneringen i San Diego. Det er jevnt i USA, men Kasper Ruud er fremdeles i superform og bryter skotten sin serve på slutten og vinner første sett 7-5. Ruud viser at han er nummer 10 i verden, viser grunn til at han står med 4 turneringssigre denne sesongen med heftig tennis. Murray har blant annet vunnet Wimbledon 2 ganger, men må gi tapt også i andre sett, som ender 6-4 til en knallsterk nordmann. Nå venter Lorenzo Sonego fra Italia i kvartfinalen for Kasper Ruud. Altså, vi har sett mange starte høstferien i dag, og med vakre høstfarger for mange. Vakre høstfarger, men det blir nok vær, litt for enhver smak. Noen får nok både mye vind og mye regn, men morgendagen ser i hvert fall ganske bra ut mange steder i landet. Det regner mye på Sør- og Østlandet i dag. Det er dette lavtrykket her som ligger ved Storbritannia. Vi har denne zonen med nedbør da ved store deler av Sør-Norge. Den skal fortsatt gi fra seg en del nedbør utover kvelden og natta. Har kommet en 30-40 mm og blir nok 20-30 mm til før dette legger seg da stort sett i grensetrakten i morgen, og vi ser det da blir noe lettere, mens Nord-Norge fortsatt slipper ganske lett unna nedbøren. Og så legger vi merke til lavtrykket da over Storbritannia, som skal komme inn med ganske mye vind og vær på søndag. I morgen så får Spitsbergen østavind, det gir litt sludd og snø i øst. Det blir ikke de helt store endringene i været i Troms og Finnmark, fortsatt fralandsvind, kanskje litt mer skyer, i hvert fall i grensetraktene og i indre strøk. Og temperaturene litt over normalen for årstiden. Nordland får også en del skyer, litt spredt nedbør først på dagen i sør, men ingen store mengder. Sørøst kuling, men vinden minker utover dagen. Så ser det ganske bra ut for Trøndelag, Møre og Romsdal. Minkende vind utover dagen. Kan starte med litt spredt regn i nord og i grensetraktene, men de aller fleste får en del sol. Det blir lettere for veldig mange også sør for Stad og Dovre. Fortsatt en del regnbyger på Vestlandet, hovedsakelig ytre strøk. Nedbøren passerer da østover i løpet av natta, men blir nok hengende igjen øst for Oslo store deler av dagen, særlig i grensetraktene. Og så dukker det opp noen flere byger på Sørlandet, også vest for Oslo utover dagen. På søndagen da øker vinden på. Nå blir det stiv kuling i Finnmark. Utover ettermiddagen kvelden øker det på til sterk kuling med kraftig vindkast i Nordland. Vi får liten storm utsatte steder i sør med kraftig vindkast opp mot 30 meter i sekundet, både på Vestlandet og i Trøndelag. Ny runde med nedbør sør for Stad og Dovre, og det blir klissvått på Sør-Østlandet, nye 50-70 millimeter. Det gjør også at flomfaren øker nå i små og mellomstore vassdrag. Mandagen derimot så blir det i hvert fall en liten bedring. Det blir fortsatt noen byger, men ikke fullt så mye nedbør. Kan også komme litt spredt nedbør i nord, men her blir det fortsatt små mengder. Ikke så mye som skjer lengst sør i Europa, litt tordenbyger sør i Italia. Og så ser vi dette nedbørområdet som ligger over Storbritannia. Det er det som kommer inn da med masse nedbør til oss i Sør-Norge på søndag. Da får de fleste nyte en ganske fin start på høstferien i morgen, men her kommer det nok til å blåse storm på søndag, og i Sør-Norge så må man skalke lukene. Ja, vi må bare innskje det. Eline, nå er det oktober. Det er det. Med det så takker vi for følge. Jeg sier god kveld.